Hei og velkommen til Vestfold i dag. Klokka er 7 om morgenen, det er 1. juni, men også verdens melkedag. Og vi er på Grøtting gård på Østre Halsen i Larvik for å være med på fjøsstellet. Elisabeth, hva er det første man må gjøre når man skal mjølke kuene? Vi må vaske juret på de. Og det gjør vi av to grunner. For det første at det skal være rent, og for det andre for å sette i gang melkestimuleringshormonene, oksytocinet hos kua. Så når jeg vasker dem med en varm klut, og tørker av igjen med en tørr klut, så går det ca. et minutt før de signalene går opp i hjernen til kua, og så kommer de til ned igjen i juret, og melka kommer lettere ut. Og så setter du på mjølkemaskinen da? Ja, så melker jeg ut en liten prøve fra hver spene, for å se at kvaliteten er i orden, i hvert fall sånn som det går an å se det. At det ikke er noe klumper eller blod eller noe som kan tyde på at kua er syk. Og hvis melka ser bra ut, så setter jeg på melkemaskinen. Men kuene må melkes morgen og kveld. Hvor mye mjølk er det du får ut av en ku i løpet av et døgn? Ja, de fleste kuene ligger på mellom 20 og 30 liter hos meg. De melker ganske mye de første månedene etter at de har kalvet. Og så trapper de litt sånn gradvis ned. Så etter en 10 måneder så later jeg av kua, og den får pause før den skal kalve igjen et år etter. Så det er ikke sånn at de kan kalve en gang, og så kan du bare ha melkeproduksjonen videre så lenge du vil, altså? Nei, de fleste kuene, ja, det er en fordel at de kalver cirka en gang i året, og da for å holde produksjonen oppe. Men det er klart at hvis de ikke har blitt rekt igjen, så kan du kanskje strekke melkeproduksjonen litt lenger, men da blir det veldig lite melk på slutten, og da kan kvaliteten bli dårligere. Hvor gammel blir ei ku da, som står og produserer mjølk? En 7-8 år kan de fint bli. De kalver jo første gangen når de er 2 år, og så får de en kalv i året. Noen får kanskje bare den ene kalven hvis de blir syke eller ikke blir drekt igjen, mens andre får 2-3 og opp til 5-6 kalver. Så kan det finnes det eksempler på at de blir 10-12 år. Og så bærer de og går ut til slakteriet da, for da skal de også nyttes til mat. Ja, da blir jo dette deilig storfekjøtt, masse til karbonader og pølser. Og de yngste kuene kan jo bli det fine biffer og sånt da også. Så her brukes alt fra gjødsel til skinn omtrent? Ja, skinnet, norske skinn er veldig godt anerkjent. Masse til bilseter og sofaer og sånn. De er veldig sterke og fine, fordi vi har lite parasitter og insekter på dyra våre, så blir det veldig gode skinn. Nå sitter vi her med deilig melk på ei mugge, og dette her er ikke fra en kartong? Nei, denne melka har kommet fra kuen i dag, og blitt kjølt ned på tanken hos oss til 4 grader, så den er ikke gjort noen ting annet med. Hva er det som blir gjort før vi får den i butikkene? Det er to ting de gjør på meieriet. Det ene er å knuse fettpartiklene som er i melka. Det heter å homogenisere. Og det gjør de for at ikke fløten skal flyte opp på toppen, sånn som det blir på den melka jeg har i mugga. Og det andre de gjør er at de pasteuriserer melka. De varmer den opp til nesten til kokepunktet en gang for å drepe bakteriene. Og da får da melka lengre holdbarhet da? Litt grann lenger holdbarhet, men i Norge så drikker vi stort sett fersk melk med kort holdbarhetstid. Og den langtidsholdbare melka som man ser mye av utlandet, og som du også kan finne på disse med sjokoladesmak og sånn, den er pasteurisert på en annen måte, så den skal holde seg enda lenger. Så den norske melka, den er så fersk og god at du nesten kan kjenne grasmaken? Ja, det er jo noen som påstår at de kjenner forskjell på melkesmak om sommeren og vinteren. Og det er jo fordi at kuene spiser litt forskjellig fôr. Men stort sett så er den ganske lik gjennom hele året. Nå er kuene mjølka, og de skal ut på beite. Vi skal ta en liten pause først, men kommer snart tilbake. Hei og velkommen tilbake til Vestfold i dag. Vi er fortsatt på Grøtting gård på Østre Halsen.
Det er slik at alle kuer som står inne på bås, de har lovfestet rett til å være 8 uker ute om året. Og vi skal følge med kuene ut på beite. Ja, Åge, nå står vi ved livsverket ditt her. Dette er en gård som dere har hatt i generasjonen en stund. Ja, i hvert fall siden 1950. Men hvordan er det å være mjølkebonde i dag? Ja, det blir en livsstil. Men vi har jo vært så heldige at vi har kunnet være 2 generasjoner og jobbe så lenge jeg har vært her. Så det er muligheter med ferie og fritid. Ja, for nå er det du og datteren din som driver gården. Ja, men tidligere var det far og jeg. Og jeg kom hjem og begynte her januar 69. Så det er blitt over 40 år. Hvor mange kuer er det dere har her? Akkurat nå har vi 17, men det varierer jo litt fra 15 til 18. Også pluss ungdyr, så rundt 45 totalt. For det der å drive med gård nå, det er jo ikke så vanlig lenger. Nei, men de som driver, de blir bare større og større. Så vi bygde vanningsanlegg her i 76, da var vi 15 andelseiere. Og nå er vi kanskje 3 igjen som bruker vanningsanlegget aktivt. Mesteparten av jorda er da forpaktet til særlig én nabo. Nå er det jo sånn at det faktisk er slik at vi i Norge drikker 100 liter melk hver i året. Enda blir det færre og færre melkebønder. Hvordan får dere det her til å gå opp? Ja, nå har jo melkeproduksjonen gått ned i Norge. Vi har vel redusert med, jeg vil vel tippe kanskje 10-15% totalt i forhold til da vi produserte på det meste. Men så er jo produksjonen på de av oss som er igjen, den har økt. Flere dyr og bedre ytelse på kua. Hvor mange melkebønder er dere her nå? Ja, nå er vi i gamle Kjølling kommune, er vi 2 igjen. Da jeg begynte for 40 år siden, så var vi 25. Og da Larvik Meieri var på sitt største, så hadde det 1000 leverandører. Og nå vet jeg ikke om det er stemmer om 30 og 40 igjen. Så dere er en kuriositet, dere da, egentlig? Ja, jeg fleiper med at jeg bygde original. Det er liksom bare noen få av dere igjen som går rundt her og kjører traktor? Ja, vi kjører jo traktor alle de andre også, da, men det er vi som går i fjøs om morgenen og på lørdag og søndag. Ja, for det er ikke noe fri, det er ikke noe, du kan ikke stikke en tur til helgetur og sånne ting, du? Jo, i og med at vi er 2 stykker, så har jeg hatt veldig gode sjanser til det. Så jeg fleiper litt med å si at vi har fleksitid. Bare kuene blir melket til rett tid, så, og jobben blir gjort, så kan vi velge når. Og det er jo det som er det trivelige, at du må ikke være til stede fra da til da. Du kan justere litt, og selv har jeg hatt ganske mye ferie. Nå er vi ferdig med morgenstellet i fjøset her på Østre Halsen. Etter oss kommer min tur, og vi ses igjen i morgen. Ha det riktig godt!